Kjapp liten info før dagens episode starter. Det dessverre slik at det litt trøbbel med webkamera i denne episoden her. Og det dessverre også slik at det ingenting jeg får gjort med det. Jeg var ikke klar over det før jeg satt og skulle redigere videoen. Så det må jeg bare beklage på det sterkeste. Det skal selvfølgelig være i orden igjen til neste episode. Hei så folkens! Mitt navn The Pex igjen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny episode av The Sims 4 her på min kanal. Det mandag, og vi tilbake hos Mario Maller og familien hans. Alice og Kevin er faktisk fremdeles ute på basketrunden, hva tenkte jeg å si, der de var og spilte basket i siste gang vi var hos Mario og familien. Og Ellie står fremdeles innelåst på rommet sitt. Men mens vi var borte, så har hun selvfølgelig fått mat, for da ble hun på en måte automatisk sendt til barnehagen, ikke sant? Så derfor så har hun fått mat nå, men det vi skal gjøre, vi skal bare holde henne innelåst der, til hun da til slutt får, eller blir hentet, rett og slett, av barnevernet, og da adoptert bort til en annen familie, der hun kan passe mye bedre inn og få et mye bedre liv enn det hun kommer til å få her. Og dessuten, folkens, som dere ser her, og som vi så utrolig, på utrolig vis har klart å glemme, så har jo vi faktisk et treningsstudio i kjelleren her. Så den der som jeg kjøpte i forrige episode, den trenger vi jo ikke i det hele tatt. Så det var litt teit av meg. Det glemte jeg, rett og slett. Men sånn er det. Ok, så det jeg tenker, vi har plantesim-utfordringen her. Ok, jeg har ikke satt meg inn i hva vi skal gjøre her enda, men jeg tenkte at Mario skal få lov til å prøve seg på denne utfordringen der. Det står altså, fullfør denne samlingen ved å snakke med plantesimmer og få magiske bønner av dem basert på humøret deres. Hvis du vil vite mer og få den egen magiske plantesim-stubbe, kan du ringe Jasmine Holloway og spørre henne om plantesim-utfordringen når hun kommer. Ok, så det skal vi faktisk ta og gjøre, så lenge vi har muligheten til å ringe henne. Skal vi se, Jasmine Holloway, kjenner du henne, Mario? Kanskje det er bare sånn standard greie på... Ja, her ja. Ring Jasmine Holloway. Ta, altså gjør det. Da må det vel gå av tredjemølla di, selv om du er veldig flink å trene nå, Mario. Oi, der er det faktisk en vegg uten tapet. Herregud, så irriterende. Det må jeg bare fikse. Det er godt mulig det er noen av dere som allerede har sagt frem det, uten at jeg har sett det. Det er liksom typisk med, men nå har jeg fikset det, i hvert fall. Ok, så Jasmine kommer med en gang. Herlig. Da kan vi... Mario, du kan ta den dusjen mens. Syng i dusjen, faktisk. Ja, gjør det. Syng i dusjen, du, Mario. Hør hvor flink du er. Skal vi se her da, har du... Ja, der er jeg, vet du. Der er Jasmine Holiday. Spør om plantesim-utfordringen. Sånn, du er ferdig dusjen nå, trenger ikke dusje mer nå. Du er rein nok. Gå og spør Jasmine hvordan vi egentlig skal gjøre det her. Jeg regner med at det er litt sånn som de dødes dag-utfordringen. Mest sannsynlig så er det det. Ok. Se etter plantesimmer i nabolaget. Når du finner en, kan du spørre om å få en magisk bønne. Typen bønne du får vil være basert på humøret til plantesimmen. Når du finner en bønne, plasserer du den i den magiske plantesimstubben. Du har fått den i utstyrslysten. Ok. Når du har plassert 6 magiske bønner, kan du vanne stubben og finne ut hva slags magiske ting som vokser opp. Ok, så skal vi se. Har vi fått en... Ja, se her, ja. Magisk plante... et eller annet. Plantegreier. Skal vi se, kan vi sette den? Vi kan plassere den, vi kan, ok, den kan ikke plasseres der, tydeligvis. Kom igjen, kamera, move! Vi, ah, bra inne, vi setter den bare der, vi. Ok, så vi må altså samle 5 sånne bønner. Skal vi bare sette i gang med det med en gang, tenker jeg. Skal vi se her da. Nå vet jeg ikke om det kommer noen plantesimmer i området her, og eventuelt hvordan de ser ut. Jeg regner med at de ser sånn grønn ut. Det var i hvert fall sånn det så ut på de bildene jeg så. Så la oss bare reise til en fellestomt, og så ser vi hva vi finner, rett og slett.
Ok, så jeg tok bare med meg Mario til Hareparken, som den parken som i Windenburg. La oss bare se om det dukker opp noen plantesimmer her, og mens du venter på det, Mario, kan du bare male et lite klassisk maleri. Why not, siden det likevel var et sånt staffeli der. Se på det her, da. Halsen min litt sånn rar i dag. Beklager det. Se på den fontena her, hva det prøvde å si. Fancy, og så er det sånn vannfall på siden her. Veldig kult, ass. Ok, så vi skal bare overvåke parken litt. Åh, er det der en plantesim? Det der er en plantesim, altså. Det der er en plantesim. Eller er det bare at det er en klubbsamling? Det er en plante der. Det blir en plante der, det er sikkert en klubbsamling. Eller er det ikke det? Vent da, la oss se. Vennlig. Hvis det er en plantesim, så skal det være mulighet for å spørre om en sånn bønne i hvert fall. Så det ser ikke ut som at det er det. Damn it, det var dumt. Da får vi bare overvåke parken litt mer her. Jeg overvåker. Det kan hende at det er jo faktisk... Altså nå er det ganske sent. Klokka er jo snart 10:30. Halv elve? Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det på den måten. Men klokka er snart 10:30 på kvelden. Så det er ikke sikkert at det er så mye folk som kommer i parken her da. Det ser ikke sånn ut. Er du ferdig med det maleriet ditt? Nei, ikke helt annet. Han kan iallfall gjøre ferdig det maleriet, da. Når han først er her. Oi, så fint det var. Roses. Veldig bra, Mario. Nei, er det seks sånne bønner vi skal ha? Ser sånn ut. Ok, jeg tror jeg sa fem i sted. Da så jeg sikkert feil. Ok, selv til samler. Det var verdt en del også, da. Og så har vi vel et toalett her som du kan gå på. Er det noen plantesimmer her da? Nei, nei, nei. Det ser dårlig ut. Vi må da klare å finne én plantesim. Så vanskelig kan det ikke være da. Vi får la Mara gå på do her, og så får vi reise til en annen plass. En annen park, kanskje? Eller, altså mest sannsynlig... Eller det som er mest logisk er at han ville befinne seg i en park, men det er ikke sikkert at Sims tenker at det er mest logisk, så vi får bare reise til en annen plass her nå. Jeg bare tok med meg Mario til Magnolia Blomstparken i Willow Creek, bare for å sjekke om det er noen folk her. Hvis det ikke er det, så kan det at vi bare må hjem og sove og vente til det blir dag igjen, for du er vel ikke noen plantesim, er det det? Ser ikke sånn ut, han så ikke spesielt grønn ut. Dessverre. Altså, de plantesimene ser ut som sånn... Ser ut som hulken, egentlig. Helt grønn. Ja, må du på do, eller? Jeg tror han må litt på do, altså. Men, ok. Skal jeg bare speede opp tida litt, og så bare holder vi litt utkikk her nå. Skal vi se... Jeg kan ikke se noen plantesimmer. Nope. Nope. Kom igjen da, gi meg en plantesim her da. Gi meg en plantesim. Er du en plantesim? Nei. Nope. Er du en plantesim? Nei. Åja, det er frøken skalle, folkens. Oh my god. Oh my god. Greit. Ingen plantesimmer. Hvorfor skal det være så vanskelig? Det er greit at det skal være en utfordring og alt det der, altså, men... man mister jo liksom litt mysten. Man mister jo litt lysten på å gjøre utfordringer når det er liksom så vanskelig å finne plantesimmer, da. Nei, ingen plantesimmer. Vi stikker rett og slett bare hjem igjen, vi. Og så får vi heller prøve å stikke ut igjen når det er... Dag på dagtid. Det kan hende at det har noe å si. Ikke vet jeg, men det finner vi i hvert fall fort ut av. Ok, da var vi hjemme igjen. Klokka er nå 3 på natta. Ellis er godt å lagt seg. Mario kan også gå og legge seg. Hva du driver med egentlig? Kanskje du skal stikke ned og trene litt Kevin? Siden vi har jo en treningsmaskin her. Nå begynner du å bli skikkelig sulten igjen. Jeg håper at du blir hentet snart. Blir hentet snart, vet du, Ellie. Det blir kos. Det blir koselig for deg. Oi, sliter med å komme ned trappa, eller? Kom igjen. Work those muscles.
Vi kan jo kanskje prøve å ta med Kevin i stedet også. Kanskje han har bedre hell. Ikke at jeg tror at det har noe å si, altså. Men, ja. Men uansett, det var også en ting jeg skulle si angående Kevin. Nå står det forresten at Ellie er meget sulten. Sørg for mat henne, ellers kan det hende hun blir hentet. Ja, please. Please do that. Ok, han kan se på TV samtidig som han gjør det der. Ok. Men det jeg skulle si angående Kevin, det er veldig mange av dere som vil at han skal bli musiker. Og for så vidt, ja, han kan godt spille gitar og alt det der, men for å være helt ærlig, så er den der musikerkarrieren, den er ganske kjedelig. Og det er ikke noe sånn, han blir ikke rockestjerne eller noe sånt, han blir bare sånn klassisk pianist eller noe sånt. Og det synes jeg ikke passer helt til Kevin. Men så fikk jeg en annen idé. Nå har jeg veldig mange ideer her, men tenker jeg at Kevin kan også prøve forskjellige karrierer, det er ikke noe i veien for det. Men han kan... Han kan starte en butikk, en musikkbutikk, og selge musikkinstrument. Hvor kult hadde ikke det vært? Jeg synes i hvert fall det hadde vært veldig kult. Så det kan hende at Kevin kjøper seg en butikktomt på Magnolia Promenade, at med kunstgalleriet, og rett og slett starte opp en musikkbutikk. Musikkshoppet, der han jobber som selger. Og så tenker jeg at Marie skal få lov til å ta over kunstgalleriet, arve det etter Mario, og utvide det, og på en måte freshe det opp litt, og gjøre det til sitt eget da. Siden hun driver jo med malerkarrieren, og ja, er opptatt av sånne ting. Så jeg tror kanskje vi skal ta oss og gjøre det. Vi får se. Oi, klokka er 6:15 om morgenen. Nå har du vært flink å trene i hvert fall, Kevin. Det er ingen som kan nekte på. Du får gå på do, du kan ta deg en dusj, og har vi noe mat i kjøleskapet egentlig? Ja da. Vi har en vegetarburger, dere ser ikke det, men det ser jeg. Så ja, musikkbutikk. Vi kan også prøve politi. Jeg har lyst til å prøve politi. Det hadde vært kjempekult å prøve det med Kevin. Oi, han skal på skolen, ja. Shit. I forgot about that. Hva er det? Fest? Nei. Nei. Kjedsommelig. Kjedelig film, ja. Han har sett kjedelig film, mens han trente sikkert. Akkurat. Ok, men han må også få noen venner. Vi må også lage kjæreste til han, så det er mye som skal skje fremover nå, egentlig. Rekker du å spise før skolen, egentlig? Ja, det er 9:00 det begynner, sikkert. Nei, han skal på skolen nå, ja. Ja, bare få i det litt mat, i hvert fall. Sånn, og så går du på skolen. Og siden han trenger å være sosial i dag, for å være helt ærlig, så bryr jeg meg ikke så mye om karakterene til Kevin. Jeg tenker at heller vil liksom fokusere på å ha det morsomt med han, at han får seg venner, og får en liten venn igjen, kanskje. Og så skal vi selvfølgelig lage en kjæreste til han, som sagt. Så det han skal få gjøre i dag på skolen, det er å få venner, rett og slett. Ok, så dere er straks klar for å stå opp her nå, det er bra. Da skal Mario få lov til å dra ut på en liten utflukt igjen, og se om vi finner noen plantesimmer. Vi kan jo for så vidt. Mens de ligger og søver nå, skal jeg bare ta en titt rundt i nabolaget. For å se om jeg ser noe. Ok, her er det noen mennesker, men det er ikke noen plantesimmer, for de er ikke grønn. Ok, så... Sånn er det. Vil fest? Nei, slutt å mase om fest hele tiden. De er veldig sånn festgal, disse folka her. Der fikk Alice royalty-reporten sin også. Det er ikke store beløp akkurat. Men nå har jeg skrevet noen bøker da, så det er jo kult. Ok, er du klar for å sove opp snart, Mario? Get up! Er ikke du hushjelp? Du trenger jo ikke å... Hvorfor er det... Hvorfor står det som... Hvor mange ganger må jeg velge at dette skal være inngangsdøra egentlig? Jesus Christ! Ok, så du hadde tenkt til å gå opp og hente henne, det kan du bare glemme. Du tar litt frokost nå, herlig. Kan du også stå opp og ta det, du kan spise restene til Kevin. Så slipper vi å kaste mat. Bare spis de restene der du, Mario. Det er masse mat igjen her. Ja, ok, det var veldig komplisert å få spist den burgeren tydeligvis. Kom igjen, spis i vei. Spis i vei. Han gadde ikke å sitte på kjøkkenet sammen med kona si. Han ville heller sitte på soverommet alene. Flott. Hvis du kan ikke klage på at du har lite sosial, i hvert fall. Når du bare går og er så asosial som det der. Ok, nå er han litt mer sosial. Nå satt han seg faktisk her inne. Sånn, da var du ferdig å spise. Wow. Han bare hoppet inn på badet.
Hva er det du skal finne på da? Jeg tenker egentlig Ellis bare kan være hjemme og male litt. Så du kan gå opp i kunststudioet her. Er det ditt? Nei. Det er heller ikke ditt. Så du kan ta et klassisk maleri på det staffeliet der. Du har ikke blitt hentet henne, nei. Det var litt delte meninger angående Ellie forresten. Det var noen som ville at de skulle beholde. Men det var også veldig mange som bare sa at ja, bare send henne bort liksom. Få henne bort. Det er ikke vits at hun er her. Og det er helt sant. Det er virkelig ikke vits at hun er her, altså. Men ok, da skal jeg ta med Mario ut på tur igjen. Da skal vi reise. Vi reiser alene. Så får vi se. Altså, det hadde jo vært veldig fint om vi klarer å finne i hvert fall én plantesim da, i løpet av denne episoden her. Ok, da stikker vi. Vi kan prøve en annen park da. Bare sånn for moro skyld. Ørkenblomstparken. Ok, vi stikker dit. Ja, la oss se. Her var det jo for øyeblikket bare én sim, og det er et barn her som driver å leke seg. Ok. Da får vi bare speede opp tida litt, se om det dukker opp noen plantesimmer. Please! Siden Mario trenger å være litt sosial, så det er egentlig greit at han bare snakker litt med folk, blir kjent med. Spigre. Jeg håper jeg har skjønt det rett at det faktisk er sånn at de som er plantesimmer faktisk er grønn, da. Tenk hvis jeg bare har oversett masse sånne plantesimmer nå. Herregud. Det hadde vært så typisk. Men jeg tror ikke det, altså. Jeg tror det skal være ganske tydelig hvem som er plantesim og ikke. Så ok, hvem er det som er her da? Nei, der er jo Jack, ja. Hallo, Jack. Å, her har vi en plantesim! Dette må jo, han er jo en plantesim. Ja. Ta en fortryllende introduksjon til Trond Iversen. Og det er selvfølgelig han duden der. Jeg føler han er liksom med i alle episoderne mine på en eller annen måte. Han har klart å lure seg med noe også, så han er tydeligvis en skikkelig sånn der. Han er glad i oppmerksomhet, da, for å si det sånn. Ok, får vi gjort en vennlig introduksjon til han? Kommer han bort til oss nå? Ja, det gjør han. Ok. Han er selvfølgelig meget trist, ja. Oi. Fortryllende introduksjon, det kan du jage med å si. Ok, vi spør om han vil henge litt sammen, vi. Hvorfor har jeg flørtet til forhold til han? Å nei! Det var ikke det som var meningen. Det var ikke meningen at liksom, han skulle bli forelsket i oss, da. Åh, shit, så utrolig kleint. Jeg antar at vi må bli litt kjent med han før vi kan spørre om å få en sånn bønne. Men sannsynlig, det kan hende at Mario er litt bifil, altså. Det er ikke noe gærent med det, for så vidt. Men det var ikke meningen å få et flørtete forhold til han. Forelskelse. Gud. Oh my god. Ja. Du får i hvert fall prøve å få bønner fra han, du. Vi kan bare spørre om det med en gang. Bare for å se om det funker. Ja. Ja, vi fikk en penne. Mario fikk en trist, selvfølgelig en trist, trist magisk bønne av Trond. Alright, kult! Da klarte vi å få en bønne da. Så utrolig bra, og det som også var litt kult, at vi slapp på en måte å bli kjent med han og sånt. Det er bare å spørre så fort man ser en grønn sim. Så det var egentlig veldig, veldig ordentlig, synes jeg. Ok, kult! Da har vi fått vår første bønne. Ok, før jeg skal avslutte episoden, så skal vi reise hjem. Vi reiser hjem, og så setter vi den bønna i den tingen vi fikk. Bare sånn at vi får se hvordan det ser ut, og hvordan det fungerer. Og vi må da finne fem til, og det skal tydeligvis være forskjellige typer humør. Så nå har vi fått en trist magisk bønne. Og ja, så da er det forskjellige sånne humørelement som man må finne da. Og når vi har samlet seks bønner, tror jeg, så kan vi vanne den der plantegreia vår. Og da vil det skje et eller annet spennende. Jeg vet ikke helt. Kan bli en plantesim selv eller noe sånt. Et eller annet sånn. La meg bare se her. Skal vi se. Plant magisk bønne. Trist magisk bønne. Gjør det, Mario. Få se her nå. Nå er jeg spent, ass. Ok. That's it. Ok, det var det. Greit. Men da, folkens, skal vi ta oss rundt av denne episoden her. Husk å legge en tommel opp hvis du liker denne serien her, og så ses vi i en ny video i morgen på tirsdag. Da blir det en ny episode av Tulletirsdag. Håper dere har lyst til å tune inn da, så ha det bra!